Det er 7. september 2019, og i og med at det er sannsynligvis siste helgen som alle båtene ligger ute, så pleier jeg å ta en liten snutt. Jeg mener vi kom til 47-48 båter i år, og det er i hvert fall 10 som står på land i påvente av reparasjoner. Lystige gjengen. Hallo Bjørne. Her er det litt av glippe. Båtene er der, men i år er de opptatt. Her har vi jo en deilig furbåt, men konstruksjon da. De eldste fra 30-tallet, oppvokst på Innlandsvann. Skal vi gå til andre siden.